nemlig det bare som skal henge over festivalområdet på inngangen. Det ganske stort, skjønner du. Det var bedre enn jeg gjorde. Oi. Kanskje for. Så du ser, det begynner å ta seg til. Vi har solgt 800 billetter i forhåndssalg. Hvor mange er det plass til? Vi hadde brannvesenet i går, og de sa vel at ikke noe over 2000. Men ja, det er bare å kjøre på. Ja, nå nærmer det seg. Så nå er de siste tingene som skal på plass med vann og strøm og det hele. Hvordan ligger dere an i løpet? Jo, det ser bra ut. Vi har noen småting som må på plass ennå i forhold til ekstra mannskap, men logistikken sett. Aktivitetene er klare, og teltet kommer opp nå, og vi rigger alt ferdig i kveld og i natt. Så fra i morgen tidlig så skal vi være der. Når jeg kikker utover plassen nå, så er det litt vanskelig å tro at her skal det være full fest. Det kan jeg si. Vi er enda et stykke igjen, og vi satser på at det regnet også slutter, sånn at vi får litt gløtt av sol her. Da blir det veldig bra. Du er spent med den parkeringen. Ja. Du har satt et parkering utskilt. Tror du det går i orden? Ja, jeg håper det. Ja. Vi får de som står igjen etter tidspunktet, de får jo heller ta og regne. Så. Vi skal ikke begynne å tau med en gang, tror jeg. Nei. Men det er jo kjempespennende. Vi har jo, det er jo liksom hele Vesterålen er jo med å rigge scenen, og så det er et kjempeartig prosjekt har det vært. Og vi får en gjeng fine frivillige som skal være med i kveld på møte, og så det er bare så spennende. Så det bare koker akkurat nå. Ja. Hei, får dere folk? Ja, vi håper det. Hvordan ligger dere an i forhold til å gjøre Sortland klar til fest? Jeg tror vi liksom høvelig godt an. Skal du jobbe i helga? Ja. Hvordan tror du det blir med tusenvis av folk rundt? Jeg tror det blir travelt, men jeg tror også det blir veldig artig. Det er jo en del som har spurt om det her med ungdom under 18 da, og de har jo et sånn festivalbåndprinsipp da, så du får et neonfarget armbånd da når du er under 18, så du ikke får skjenking og sånn selvfølgelig, men så har vi også sagt at alle under 18 må ha følge med en over 18. Sånn for å holde det på det reine. Og som du sier, vi har invitert natteravnene, politiet kommer til å være her, vi kommer til å ha ganske bra med vakter, så jeg tror det skal gå fint for seg, altså.